Y es que es pis. ¡Oh, Harry! Vale sull'autelo. Vale, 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 long clips. Se pa hap, na i means no. Yo! Fin. Oh, no, det ikke det. Det var flyttet på den. Nei, da, jeg flyttet bare på meg. Jeg sender melding til deg om at lov er ikke. Ja. Vi kjøpte alt. Vi ser at jeg skal kjøpe masse godt av det. Ish. Gjør det. Kom, det er. Irefi. Hör. Åh, steike. Fint.